17. oktober så braker det løs her på Edderkoppen. Finans Norges bærekraftskonferanse kommer til å samle folk fra fjern og nær. Nå er det litt over et år siden vi la frem Finans Norges klimaveikart. Og det har skjedd mer i løpet av det siste året når det gjelder bærekraft og finans, enn det har skjedd på de foregående 10, kanskje de foregående 20. Nå skal vi la oss inspirere. Vi skal bli oppdatert på siste trender og utviklingstrekk, og vi skal sjekke om vi er på lag med neste generasjon. Paul Bagley kommer fra Cambridge Sustainable Leadership Program. Bjørn Samset, en av Norges ledende klimaforskere fra CICERO, kommer. Ledende representanter for den norske finansnæringen deler erfaringer og det de holder på med nå. Og sist men ikke minst så får vi besøk av lederen, utenlandssjefen for Youth Sustainable Impact, som skal utfordre finansnæringen i forholdet til kommende generasjon. Dette blir spennende. Det er et taktskifte på gang. Vi samles på Edderkoppen 17. oktober, og jeg håper å se deg der.